president. I helsesektoren så er det viktig at alle som trenger det, får den hjelpen de trenger, når de trenger den. Utviklingen av smarte løsninger og god ny teknologi skal bidra til økt selvstendighet og god ressursbruk, slik at opplevelsen blir mindre pasientpreget og mer ut av mennesket. Teknologi og nytenking gir oss et stort potensial for at vi kan yte enda bedre tjenester i helsesektoren. Og vi har de senere år og sett en stor satsning i budsjettene på IKT og helse. President, det pågår mye godt arbeid knyttet til IKT i våre helseregioner, og det er svært viktig med overføring av erfaring og lærdom fra de ulike prosjektene. Det er særlig behov for tiltak for å redusere risiko og kompleksitet, og å sikre riktig organisering. Dette er et pågående arbeid. Helse Sør-Øst har gjennomført tiltak for å redusere risiko og kompleksitet i sitt IKT-arbeid, samt å sikre bedre forankring av beslutningene som tas. Helt i tråd med Riksrevisjonen sin anbefaling. Det offentlige skal være bærebjelken i det norske helsevesenet. Og i et sentralisert e-helsemarked så er det viktig òg at en klarer å ivareta mangfold og innovasjon. Og president, innkjøperne har et stort ansvar. Høy kompetanse er helt vesentlig, og å drive innovative anbud er nå en mulighet òg i det offentlige. Men det er nytt, og det er ikke alltid enkelt. Det krever god ledelse med forankring av mer dialogbasert, kontinuerlige forbedringsprosesser i offentlig forvaltning. Og fra politisk hold så må vi helt klart etterstrebe og klare å skape trygghet for de som skal ta disse innovative valgene. Vi må faktisk også erkjenne at innovasjon betinger risikovilje, og risiko vil bety at en av og til beveger seg inn i et ukjent landskap. Teknologisk utvikling og det internasjonale trusselbildet er i kontinuerlig endring, og evnen til å avdekke og raskt iverksette tiltak for å begrense negative konsekvenser, det vil være helt vesentlig. Dette arbeidet må vi sammen jobbe videre med.